Og jeg som elsker spor. Dette som er. Ikke akkurat. Folkens, når man ikke kjører nok spor. Nei, det, det var litt bedre i dag enn i går. Jeg har ikke kjørt litt her i går. Jeg er så dårlig for spor, vet du. Ja, det er helt jævlig. Jeg kjører aldri spor. Så... Nei, jeg synes det er helt fett.
Jeg får liksom ikke farta på det, og hvis jeg får farta, så er det så jævla lett å gjøre feil. Ser du gutta som kjører mye spor, det er hvor jævla fort det går. Ja. Men jeg kjører aldri spor. Nei, det blir liksom... Får ikke brøyte her inne, så blir det liksom så jævlig... Ja, nei, altså, men det er jævla god trening da, men altså, man må jo trene på det for å bli god på det. Kan jeg være noe, dere?